Oscar-utdelingen var denne uken. Vi har intervjuet årets mest lovende YouTuber, Helle Dussan. Hvordan var det å vinne årets nykommer? Og ukas YouTuber er... Ukas YouTuber! The Imitation Game, regissert av norske Morten Tyldum, vant Oscar for beste tilrettelagte manus. Men det er ikke det folk flest prater om. De prater heller om Lady Gaga, som fremførte noen av sangene fra Sound of Music. Sound of Music er jo en av verdens mest kjente musikaler, og de fyller faktisk 50 år i år. Ta en liten titt. Hva syns du om fremføringen til Lady Gaga? Har du sett Flåklypa Grand Prix? I så fall, det Petter Northug gjorde i Falun når han tok en seier for et par dager siden, matcher ganske bra med hva som skjer i Flåklypa Grand Prix. Han starter helt bakerst i feltet. Dra forbi alle og ta seieren med hjem. Ta en liten titt på det her. Det er forresten en norsk kar som har klippet sammen der. Han kommer rett helt ut til himmelen! Samme helg som gullsnutten var, så var det veldig mange youtubere som hadde et meetup på Jernbanetorget. Der hadde blant annet Sondre og Paps en bamsmoms-konkurranse, og det skjedde mye annet moro. Jeg vet at Bye Bye Huggen hadde en sånn der trappeløpskonkurranse. Veldig morsomt. I hvert fall, det ligger en liten snutt eller video på Nordic Screens sin kanal, som du kan ta og sjekke ut fra meetupet. Så sykt hyggelig. Hva heter du? Alexander. Alexander, selvfølgelig. Hei, jeg tror! Ikke gi deg! Vinterlyd er P4s veldedighetsbidrag, og mottoet deres er krafttak mot kreft. I fjor så samlet de inn over 25 millioner kroner gjennom turnéen deres gjennom Norge. Og i år, sammen med noen større artister, skal også gamerne fra Nordic Screens ha en liten stream nå på fredag. Og de som skal streame er blant annet Daniel Lange, Alarcho, Huggin, Boombeat General og meg. Håper vi ses der, det blir kult. Se så flink jeg er. Ikke at jeg tror jeg er egentlig så veldig flei! Jeg kommer meg ikke fram. Det er han som må hoppe seg. Åh! Nei, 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 nei! Hei! Er det mulig? Ja, men slutt å lage de stønnelydene. Men vi må jo ned her og se om det er noe gøy. Arsenal. It's actually unusual to see this kind of combo. A combo that it worries. Helle Dussan vant prisen for årets mest lovende YouTuber, og vi tok en prat med han over Skype for å bli litt mer kjent med han, og også for å høre hva han synes om det her. Hvordan var det å vinne årets nykommer? Det var kjempegøy, og jeg håper at dette kan gi meg nye store muligheter for kanalen. Den 16. februar startet de fem jentene Tina, Anna, Erin, Renate og Emma collab-kanalen Our Internet Life. Hei alle sammen! Hallo! Velkommen til Banditene! Hallo! Jeg gleder meg så sinnssykt mye til det her skal starte opp. Før de gikk ut med navnet Our Internet Life, så lastet de opp videoer med maske foran ansiktet, slik at folk kunne gjette hvem som var med på kanalen. Nå har de avslørt hvem som er med på kanalen en etter en, og har kommet godt i gang på kanalen med nye videoer, og de har faktisk allerede nådd 1600 abonnenter. Real, just know that I'll be there. I got your back, like it's just you and me here. I'll go to war for you, let them bring it. I'll take on the world for you. Truls satte som mål å nå 10.000 abonnenter på YouTube, og nå på onsdag så nådde han endelig målet sitt. Bra jobba, Truls, vi gleder oss til å følge med videre. 7.000 neste. Kødder du med meg, eller? Kødder du med meg? Kødder du med meg, eller? Du har ikke photoshoppet det bildet ditt, da. Og nå til ukas YouTuber. Ukas YouTuber. Ukas YouTuber er Karin Lindem, eller Norwegian Teacher. Hun lager videoer på YouTube hvor hun lærer bort norsk. Hun jobber hardt, gjør en kjempejobb og lærer veldig, veldig mange norsk. Stå på! Do you want to learn Norwegian? Well, I'm here to teach you. And we also use goodbye that we say, let's speak later. Vi snakkes. Vi snakkes senere. Or this is also shortened sometimes to snakkes. Det var alt vi hadde for denne gang. Sett gjerne igjen en tommel opp. Det betyr utrolig mye. Husk også å abonner. Det er helt gratis. Så ses vi neste uke. Ha det bra. Åh, hun jobber hardt. Gjør det kjempebra.
Blooper! Hva skal jeg si? Som tørn. Yes! Beste til rettelek. Det mistet jeg. Det var veldig... Det er et spidrag. Åh! Det er mulig!